Så hei, velkommen til Infinity80 igjen. Skal vi begynne med noen spørsmål før vi går i gang med dagen? Rekk opp en hånd hvis dere har noen spørsmål. Eller rop ut. Greit, men da begynner vi. Planen for i dag å snakke om kapittel 17, som et av favorittkapitlene mine. Ikke bare fordi det noen figurer som allerede, men fordi innholdet så viktig. Så det på linje med kapittel 5, som handler om bevismetoder. Og det ganske filosofisk interessant, fordi det snakker om noe vi gjør hele tiden, nemlig det å abstrahere. Men jeg har veldig lyst til å repetere litt av førsteårens logikken, spesielt det vi ikke rakk forrige gang. Og det handler om hvordan vi skal modellere, det vil si lage modeller, resonere med modeller, og det å finne ut om en formel sann i en gitt modell eller ikke. Så jeg har tenkt å gå gjennom veldig raskt dette, og gi noen av eksemplene som står der, men ikke alle. Så la oss titte på det. Så vi lager oss et språk for å snakke om figurer nå, så vi antar at A, B og C konstantsymboler. Vi tar ikke med noen funksjonssymboler, så tar vi med disse relasjonssymbolene. Det sirkel, firkant, trekant, stor, liten og mindre. Og så leser vi atomære formler på følgende måte. Sirkel x som at x sirkel, firkant x som at x firkant, og så videre nedover. Og den siste der interessant, for der står det mindre xy. Det altså et relasjonssymbol som mindre, som har aritet 2, som tar to argumenter, og som uttrykker det at x mindre enn y. Og nå skal vi lage noen forskjellige modeller for dette språket, og alle har en delmengde av følgende mengde som domene. Og en av de kjernetingene som dere skal kunne i dette kapitlet, eller hele denne delen om førsteårens logikk, det å kunne lage modeller. Så hvis noen gir dere en førsteårens formel, så skal dere være i stand til å spesifisere en modell som gjør den sann eller usann eller noe sånt. Og det interessant også ellers, fordi hvis noen gir dere en formel eller et utsagn eller en påstand, og dere klarer å lage en modell som gjør den usann, eller som ikke oppfyller noen kriterier, som faktisk et moteksempel, så har dere vist at det som dere begynte med kanskje ikke var så bra. Så det å spesifisere en modell en veldig fin øvelse som kommer igjen i veldig mange forskjellige kontekster. Det å spesifisere en modell i en annen kontekst kan for eksempel være å gi en funksjon, eller det kan være å lage en spesifikk situasjon. Men nå gjør vi det altså helt konkret og veldig presist. Så nå skal vi lage noen forskjellige modeller som har denne mengden som domene. Vi skal alltid tolke relasjonssymbolene på den mest naturlige måten, det vil si at sirkelrelasjonssymbolet tolket i denne modellen, eller den modellen vi velger oss, skal være mengden av sirkler som vi da har i domenet. Hvis ikke det noen sirkler i domenet, så blir den mengden tom. Altså sirkel tolket hjem blir da en tom mengde. Firkant tolket hjem mengden av firkanter og så videre. Og så skal vi spesifisere tolkningen av hvert konstantsymbol for hver modell. Så la oss se på et enkelt eksempel. Her dette en modell. Den består av 6 elementer. Da har vi med alt, og A, B og C tolket som henholdsvis den store rundingen, den store sirkelen, store firkanten eller den lille trekanten. Og det spesifiserer vi sånn her. Så for eksempel at B tolket hjem den firkanten. Sirkelen tolket hjem mengden av de sirklene, firkant tolket hjem mengden av firkantene, og trekant tolket hjem mengden av trekantene. Og sånn går det. Stor tolket hjem mengden av de store, og liten tolket hjem mengden av de lille. Og mindre tolket hjem en mengde av tupler på den formen der. Så sånn, dette et eksempel på en modell. Nå skal vi øve oss litt, men vi skal introdusere noen flere relasjonssymboler for å gjøre det litt mer interessant, så utvider vi språket. Ja, først kan vi godt si at sirkel A sann fordi A en sirkel og så videre, men stor C usann fordi C ikke stor. Og da avhenger det selvfølgelig av tolkningen. Det ikke noen absolutte sannheter der, men vi har tolket det på en sånn måte at på den mest intuitive måten at stor C blir en atomær formel som usann, fordi C ikke en stor figur, og det på grunn av tolkningen til stor her. Så nå la oss se på utvidelsen. La oss introdusere over som et relasjonssymbol som uttrykker at x nærmere toppen enn y. Så hvis vi sier over xy, så betyr det at x nærmere toppen enn y. Under xy tilsvarende, venstre for tilsvarende, høyre for tilsvarende. Så hvis de like langt til venstre, så vil vi at dette skal være usant. Men det må vi være nøye på når vi spesifiserer tolkningen, da, med dette intuisjonen. Inntil betyr at det rett ved siden, eller rett over, eller rett under. Men ikke diagonalt da, på skrå, det vil vi ikke ha med.
Så de ikke inntil hverandre. Og da bare tar vi et valg. Vi kunne godt valgt at de også var inntil hverandre. Og så kan vi ha et relasjonssymbol med aritet 3 mellom x, y, z, som sier at x, y og z i samme kolonne, rad eller diagonal, og x mellom y og z i den aktuelle raden, kolonnen eller diagonalen. Og nå kan vi lage en modell. Så la oss kalle den modellen dere ser der nå for A. Og nå ser vi da at lille a, tolket i modellen A, den store sirkelen. Og det noe vi gjør et valg da. Vi bare velger å gjøre det sånn. Og B tolkes som den lille trekanten, og C tolkes som den lille firkanten. Trekant, altså relasjonssymbolet, tolkes som, hva blir det? Jo, det blir mengden av trekantene. Stor tolkes som mengden av de store figurene, altså den store sirkelen og den store trekanten. Jeg ser at fargene feil her, men det ikke så nøye. Fargene egentlig bare for å antyde hva som hva. Så fargene spiller ingen rolle. I likhet med resten av boken og kurset, så fargene kun for å guide intuisjonen. Det ingen steder hvor fargene faktisk betyr noe semantisk, og ikke her heller. Så liten tolke som de små. Og nå kan vi begynne å sjekke hva som sant og usant. Det faktisk sant i denne modellen at over BA en sann formel. Skikkelig meta. Det sant at det sant i modellen at B over A. Og det riktig fordi A oppfyller da den formelen over BA. Hvorfor det? Jo, fordi B faktisk over A. Og dette egentlig bare for å gi intuisjonen om hva det betyr. Det sånn at formelen ikke under CA sann. Hvorfor det? Fordi C faktisk under, ikke under A. De ved siden av hverandre. Så derfor så blir under CA-formelen usann, og derfor blir ikke under CA-formelen sann. Angrer du med på det? Så det der som står der, ikke under CA, en sann formel, fordi de ved siden av hverandre. Men det sant at A til venstre for B, og da må vi sjekke da, A til venstre for B, ja, Og det sant at A inntil C, fordi de rett inntil hverandre på den måten. A for eksempel ikke inntil B, med den samme tolkningen. Og vi kan se at formelen ikke mellom B og C også sann, fordi B ikke mellom A og C. Her A, her C, og B ikke mellom dem, og derfor så formelen ikke mellom B og C sann. Så dette var for å sette tolkningen av modellene, og sånn at, bare for å forklare dere hvordan modellene funker. Nå kan vi faktisk begynne å gjøre det litt mer presist. Så nå skal jeg gjøre et eller to eksempler hvor jeg bruker definisjonen av sann i modell for å sjekke om noe sant. Så dette for eksempel et spørsmål. Det slik at denne modellen, som vi nå kaller for B, fordi det en annen modell, sånn at den gjør formelen eksisterer x liten x sann? Ja, det en førsteordens formel som lukket, og fordi den lukket, så kan vi tolke den i en modell. Hadde den hatt en fri variabel, så hadde vi ikke hatt lov til å tolke den i en modell, for det hadde vært meningsløst. Så vi kan tolke lukkede formler i modeller. Vi kunne godt definert modellbegrepet sånn at vi også kunne avgjøre om formler med frie variabler var sanne eller usanne, men vi har bare valgt å ikke gjøre det for å gjøre det enklere. Så i dette tilfellet så den lukket, men intuitivt da, den sann? Det sånn at det finnes en liten x? Ja, så det virker som om både A og B en liten x. Men hva sier definisjonen av hvorvidt en modell B oppfyller en formel på formen eksisterer x liten x? Hvis jeg bare setter inn helt nøyaktig det som står i definisjonen, så får jeg det her. For å svare må vi se på definisjonen av altså modell og hva det vil si oppfylle. Det der betyr nøyaktig det som står der. Det finnes en A, liten a, med i domene til modellen B, slik at B oppfyller formelen, hvor jeg setter inn konstantsymbolet som representerer A for x i formelen liten x. Hvis dere bruker definisjonen av modell, så det nøyaktig det som kommer ut av definisjonen. Intuisjonen at vi skal kunne plukke noe fra domenet, i dette tilfellet den lille a-en, så lager vi et konstantsymbol som representerer det elementet, så plugger vi bare den inn for x. Det derfor vi snakket om substitusjoner. Det var hele grunnen til at vi snakket om substitusjoner, for at vi skulle kunne gjøre det veldig presist. Og så må vi undersøke om den sann. Og det som da står her, det der, også definert. Og definisjonen av å oppfylle rekursiv.
Så for å undersøke nå det som står streket under, så må vi bruke definisjonen en gang til. Men nå har vi heldigvis et litt enklere tilfelle. Vi har en atomær formel. Og hva er betingelsen for at en atomær formel er sann i en modell B som står her? Det er nøyaktig det som står der. Så nå er den som står i blått erstattet med nøyaktig den som er streker under der, som også står i blått nå. Alt annet er likt, men det at en modell B oppfyller en atomær formel, liten A med strek over, er det samme som å si at A med strek over tolket til B er et element i tolkningen til liten. Og da må jeg jo sjekke det da. Men da er det sånn at jeg antar at det symbolet der, eller det der elementet, faktisk er A. For jeg antar at A med strek over er et konstant symbol i språket, som er sånn at når du tolker en modell B, som er det vi har gjort nå, vi har tolket i B, da får vi A tilbake. Så nå skriver jeg da det under her, som er akkurat det som står over, hvor jeg har byttet ut det som er ringer rundt der oppe nå, med det som er ringer rundt der nede. Så dere så det at alt annet var likt. Det var ingenting som endret seg, bortsett fra at jeg byttet ut de tre bakste delene. Så disse delene her, det finnes en A med i B, slik at endret seg ikke. Så nå har vi et problem, det er å finne ut om det er en A med domen til B, som er element i liten B. Og da må vi jo undersøke hva det er. Hva er liten tolket i B? Vel, det er mengden av den der og mengden av den der. Og nå kommer det. Sånn. Siden liten tolket i B er mengden av de to små, kan vi konkludere med at svaret er ja. Det finnes faktisk et lite objekt i modellen B. Og dette er ganske omstendelig, men det er veldig presist. Og det er en øvelse i å bare bruke definisjonene av hva det vil si at en formel er sann i en modell. Så er det noen spørsmål til det eksempelet. Dette er sånn som jeg ville skrevet ut hvis noen spurte gi en begrunnelse for at den formelen er sann i den modellen. Da er det disse stegene jeg ville svart med. Intuitivt så ser vi det, fordi det finnes en liten B. Det finnes et lite element. For det er det formelen uttrykker. Så vi kan godt bruke den intuisjonen for å guide oss når vi resonerer. Men hvis man skal gi alle stegene i resonemanget, så er det dette som må på plass. Nå skal jeg ta og gjøre det en gang til med en annen formel. Jeg skal gjøre det mye raskere, bare for å snakke gjennom dette, så dere får høre det på litt forskjellige måter. Er det slik at modellen C, som vi nå ser til høyre her, gjør formelen for alle x, stor x, sann? Hva sier dere sånn intuitivt? Nei, for det er en liten en, det er C. For å svare må vi se på definisjonen av modell. Da må vi se på hva det betyr at C oppfyller den formelen. Det er det samme som at for alle A med domen til C, så vil C gjøre formelen stor A sann. Det betyr at du må for alle A med domene, lille A med domene til C, så må absolutt alt der være med i tolkningen til stor. Og siden domene består av disse tre elementene, og stor tolkes som bare to av dem, kan vi konkludere med at svaret er nei. Det er ikke slik at alle objekter i modellen C er store. Så det er det. Er det noen spørsmål? Ja. Spørsmålet var, nå har du brukt lille a. Må du ikke gjøre samme resonemanget for både lille b og lille c, for at det skal holde for alle x? Og det er et veldig fint spørsmål. Men nå er det sånn at lille a her brukes dobbelt. Så lille a her er faktisk en plassholder. Så la meg nå endre litt på det symbolet. Så la oss si at det sto, nå er det litt dumt da å bruke, la oss si det sto en å i stedet for. Ja. Men nå holdt jeg på å lage noen av de figurene som var der også, og da hadde det blitt dumt. Men la oss si, å har ikke blitt brukt før. Ok, så den går. Så hvis det hadde stått noe annet her, nå kommer svaret. Hvis det hadde stått noe annet her, for alle å, la oss si, at det står en sånn liten ring over alle. Beklager at det ikke treffer helt. La meg sette en sånn klump over alle. Bare for å antyde at det er en plassholder, så vil det samme være tilfelle her, og den samme plassholderen vil være der. Okay. Nå skal jeg bruke litt større plass, så treffer jeg. Så det er en krusedull på alle stedene hvor det er en plassholder. Sånn. Traff jeg nå? Ja,
Så der hvor det er krusiduller nå, så er det en plassholder. Du kunne like gjerne vært en firkant eller noe som helst. Så det hadde ikke noe faktisk med det konstantsymbolet, som bare beklager, egentlig. Det blir brukt to steder. Gir det mening det som står der nå, eller? For alle... ok, så for å sjekke om en formel for alle x, store x er sann, så må du sjekke om for alle noe, for alle blipper i modellen. Ikke sant? Så må du sjekke om, hvis vi lager et konstantsymbol for den blippen, så blir formelen stor med det symbolet, og så sann. Og så jobber man seg nedover. Ja, fint. Er det noen andre spørsmål som kan oppklare dette? Det var et eksempel på hvordan vi bruker definisjon for å forklare noe. Ja, men da vi over på dagens tema, og det abstraksjon med ekvivalenser og partisjoner. Og denne forelesningen har jeg gledet meg til å holde, fordi dette så grunnleggende, og det så fundamentalt. Så dette kapitlet så lærer du om hvordan ekvivalensrelasjoner, ekvivalensklasser og partisjoner relatert til hverandre. Og hvordan disse kan brukes til å abstrahere. Så det ganske lite innhold i dette kapitlet, men det ganske fundamentalt. Så jeg har kalt det å abstrahere med ekvivalensrelasjoner, fordi dere har allerede jobbet med ekvivalensrelasjoner. Dere har jobbet med relasjoner, som mengder av tupler, som noe veldig abstrakt. Og hvis relasjonen dere jobber med refleksiv, symmetrisk og transitiv, så kalles den en ekvivalensrelasjon. Men nå skal vi ta først litt sånn fugleperspektiv, litt mer overordnet, og se på hva det kan brukes til. Så bare vær med meg nå og se på dette her. 2 pluss 2 lik 2 ganger 2. 3 pluss 3 lik 2 ganger 3. 4 pluss 4 lik 2 ganger 4. 5 pluss 5 lik 2 ganger 5. Og de fleste av dere ser hva som foregår nå. Jeg tar to tall, summerer dem, og så sier jeg at det det samme som 2 ganget med det. Så jeg kan abstrahere og si at x pluss x lik 2 ganger x. Når dere får en sånn formel, x pluss x lik 2 ganger x, så det en abstraksjon over alle disse tilfellene som står over. Og det det som så kult i matte og informatikk, og kanskje det dypeste av alt, at vi abstraherer hele tiden. Vi forsøker å gjøre ting så generelt vi overhovedet klarer. Og det vanskelig å gjøre ting generelt. Først så har du et begrep når du vokser opp om mamma. Og det din mamma. Og så skjønner du at vennen din har også en mamma. Men det ikke din mamma. Så da begynner mamma-begrepet å få litt større omfang, og da har du begynt å abstrahere. Og så oppdager du at det de andre også mammaer, det mange mammaer. Og da har du abstrahert enda mer. Og så begynner man kanskje å snakke om mamma i en mye sånn overordnet forstand. Kanskje ikke alle som lever nå, men kanskje noen som levde for 100 år siden eller 2000 år siden også var en mamma, selv om de ikke lever lenger. Så da har man abstrahert enda mer til noen som faktisk ikke lever lenger. Og kanskje man også begynner å snakke om moder jord, og mamma, alma mater, og på en måte at noe kan være mor til noe, vårt lands mor eller et eller annet sånt. Og da har man abstrahert enda mer. Da bruker man begrep i en enda mer abstrakt forstand. Og sånn holder vi på som mennesker hele tiden. Og i vitenskap og matematikk gjør vi det også. Matematikere helt gærne, for å være helt ærlig. De begynner å abstrahere litt, og det kaller det for algebra. Og så abstraherer de litt til, og så kaller de det for kommutativ algebra, eller ikke kommutativ algebra. Og så begynner man med mengdelære, og så lærer man seg kategoriteori. Og det på en måte abstraksjon over dette igjen da. Så algebra bare et eksempel på noe i kategoriteori. Et konkret eksempel. Og så, men så vidt jeg vet, så stopper det der da, med kategoriteori. Men det skal vi ikke snakke om. Vi skal snakke om mange andre ting. For eksempel en S. Og dette fascinerer meg, fordi dere ser at dette en S. Og når dere gjør det, så dere matematiske, synes jeg. Da ser dere at dette faktisk en S. Og det en S. Selv om disse to S-ene ser litt forskjellige ut, så går det inn i hodene våre som S-er. Og uansett hvordan jeg vender og vrir på den, så blir det S. Det der også en S. Jo, det en S. Jeg ikke en S, sier du. Og sier jeg, jo, det en S da. Så kan vi krangle litt om det. Og det en S, og det en S, og det en S. Og det en S, og det en S, og det en S. Hva med den? Så her skjedde det et eller annet. Det ikke en S, men det ligner litt. Det har litt den samme formen, men fordi den litt mer firkantet i toppen, så går ikke den hjem som en S, det går hjem som et femtall. Og det så rart. Altså, vi skrudd sammen sånn i hodene våre at det der blir et femtall i stedet for en S. Og det noe av det vi skal snakke om nå, det at
Vi har bygd opp i hodene våre en evne til å abstrahere. Og den bruker vi hver dag hele tiden. Hvis ikke så hadde vi ikke fungert som mennesker. Og det vi skal gjøre nå er å gjøre det eksplisitt og tenke litt på hva er det som ligger i det, og hvordan kan vi bruke det matematisk. Bare for å ikke slippe hele den S-en. Dette en artikkel skrevet av Donald Knuth, en av de store heltene nålevende i informatikk og matematikk. Han har skrevet en artikkel om bokstaven S og historien bak hvordan man laget og tegnet S-er i typografiens historie. Han er også den som har laget Tech og Metafont. Men jeg skal ikke si mer om det. Jeg vil bare vise det, for det er så gøyalt. Så det jeg kunne tatt R, men Donald Knuth har faktisk skrevet en artikkel om S. Ok, så hva det dette med abstraksjon? Det altså uendelig mange måter, og jeg tuller ikke, det uendelig mange måter å skrive en S på. Det ikke bare en milliard måter, fordi du kan variere det så finkornet du bare vil. Da. Du kan gjøre S-ene så store du vil, og det kan hvilke farger du vil. Men vi har abstrahert over formen på alle de tegnene vi har sett. Og når vi møter nye tegn, så kjenner vi dem igjen, til tross for at vi aldri har sett dem før. Så vi har laget oss på sett og vis en ekvivalensrelasjon mellom tegn. Vi tenker på enkelte tegn som ekvivalente, så skiller vi ikke mellom dem. Og det det vi bruker ekvivalensrelasjoner til. Når vi har en ekvivalensrelasjon, som refleksiv, symmetrisk og transitiv, så det sånn at hvis to ting ekvivalente, så vi på en måte ikke interessert i å skille mellom dem. Så vi kunne sagt at alle de S-ene vi så nå, det ekvivalente. En ekvivalensrelasjon handler om hvilket tegn noe Og da vil alle disse her være relaterte til hverandre med den ekvivalensrelasjonen. Så det en måte å bruke ekvivalensrelasjoner på. Så ekvivalensrelasjoner kan brukes til å abstrahere over, slå sammen eller identifisere objekter som man ikke ønsker å se på som forskjellige. Og det det som hele greia. Når du har en eller annen situasjon, og vi ikke ønsker å se på elementene i mengden som forskjellige elementer, men som det samme elementet vi ønsker å identifisere, så bruker vi indirekte, og som vi snart skal se, direkte, eksplisitt, ekvivalensrelasjoner. Noen eksempler en dørvakt og gjester. En dørvakt sier, nei, du kommer ikke inn, men du kommer inn. Og da det en form for abstraksjon, en form for ekvivalensrelasjon, for de som ikke får komme inn, de ekvivalente med hverandre, uansett hva som kan være grunnen til at de ikke kommer inn, men de på en måte i den kategorien, og så det de som kommer inn. Så det en veldig sånn enkel og grovkornet ekvivalensrelasjon, da, fordi alle som kommer inn på sett og vis ekvivalente. Eller actionfilmer, når du sier at det der en actionfilm, men det ikke en actionfilm, så har du laget en ekvivalensrelasjon mellom filmer. Da filmer domenet ditt, og så har du sagt at de og de der ekvivalente, fordi det begge actionfilmer. Vi kunne ha gjort det mer finkornet og sa at actionfilmer fra samme år, da vi enda mer finkornet. Da ville ekvivalensrelasjonen sett annerledes ut. Eller hvis vi bare bruker et ord som kaffe, så abstraherer vi. Eller dataprogrammer, og nå begynner vi å nærme oss de eksemplene som vi opptatt av. Mennesker eller jongleringsmønstre. Vi kategoriserer jo mennesker hele tiden, og sier vi at de to der var like hyggelige. Ikke sant? Eller på en eller annen måte, de i samme bås. Og når vi setter folk i bås, da bruker vi ekvivalensrelasjoner, og da abstraherer vi på en måte. Og det kan være gærent det å sette folk i bås, eller det kan være praktisk og nyttig, sånn som i noen av disse eksemplene. Ja, det var et veldig fint spørsmål. Du spurte om kategorisering og abstrahering er det samme. Og det en sånn klasse spørsmål som jeg ikke har lyst til å gå inn i alt for store detaljer, fordi det mange ord som ligner på hverandre. Det abstrahere, kategorisere, generalisere. Er det flere? Har dere flere sånne synonymer? Putte i bås. Behandle på samme måte. Identifisere. For hvert par av disse ordene så kunne vi diskutert ganske lenge hva som de subtile forskjellene og indirekte implikasjonene som ligger i disse ordene. Og det en nyttig diskusjon på mange måter. Og du nevnte et eksempel med partall, fordi vi kategoriserer jo i partall og oddetall, men det jo ikke de samme tallene. Men vi kan godt lage oss en ekvivalensrelasjon mellom partall. En relasjon som sier at 6 ekvivalent med 8 under denne relasjonen. Og det skal vi faktisk ha som et eksempel, så det kommer etterpå. Så jeg har ikke lyst til å gå veldig dypt inn i en sånn språklig diskusjon, men hvis det noen som har noen spesifikke ting de brenner inne med, eller har lyst til å spørre om, så må dere rekke opp en hånd og spørre. Bare. Ok, så det var noen eksempler på det.
Og jeg nok så grovkornet nå. Jeg bruker disse ordene på omtrent samme måte. Abstraksjon, generalisering, identifisering. Fordi nå er det viktig her å skjønne hva det som foregår, og hvordan vi kan bruke det vi har lært på en veldig presis måte. Så vi abstraherer altså hele tiden, og språket vårt fullt av abstraksjoner. Når vi ute etter essensen av noe, så ser vi bort fra uvesentlige detaljer, og da abstraherer vi vekk det som uinteressant. Og det det som essensen her, for noen ganger så du ikke interessert i gjestenes alder, eller hvorvidt det kald eller varm kaffe. Du interessert om det kaffe. Så vi, dette her å se bort fra detaljene. Når du sier at 6 og 8 ekvivalente tall, da ser du på en måte bort fra alt annet enn egenskapen, om det et partall eller ikke. Så du tar på deg veldig, veldig, veldig et perspektiv, og ser alt via det perspektivet. Så en ekvivalensrelasjon en form for identifikasjon mellom elementer og en måte å gjøre abstraksjon eksplisitt på. Og denne setningen viktig, fordi en ekvivalensrelasjon som i vårt tekniske vokabular bare nå har vært en mengde av ordnede par. Det har bare vært en sånn teknisk øvelse. Mengde av ordnede par, det en ekvivalensrelasjon. Det faktisk og det faktisk representerer, en matematisk måte å identifisere ting på som vi ikke vil skal være forskjellige. Så hvis du har en mengde som for oppdelt og for grovkorna, eller for, jeg mener for finkorna, så kan du si det at jeg vil ikke at det skal være så finkorna. Jeg vil at disse skal være identiske. Jeg vil ikke at det skal være to forskjellige. Og da slår man sammen ting, og da lager man seg en ekvivalensrelasjon for å slå dem sammen. Det det vi bruker det til. Så en ekvivalensrelasjon forteller oss hvilke elementer som ekvivalente og ikke. Og det å bruke en sånn som å ta på seg briller med farge på. For du tar på deg briller med, som røde, sånn røde glass, og så det plutselig farger du ikke ser forskjell på lenger. Tar du på deg blå briller, så det andre farger du ikke ser forskjell på. Og det å bruke en ekvivalensrelasjon å identifisere elementer som du ikke ønsker å se forskjell på. Og nå skal vi gjøre det helt eksplisitt. Hvordan kan vi bruke en ekvivalensrelasjon til å identifisere? Og da skal vi snakke om ekvivalensklasser, for det nøyaktig det som vi kan gjøre med en ekvivalensrelasjon. Og det helt enkelt å bare samle opp alle elementene som ekvivalente med hverandre. Så når du valgte en ekvivalensrelasjon, litt avhengig av hva du ønsker å identifisere. Og så sier du at absolutt alle som ekvivalente med hverandre, som relatert, de bare pelmer vi opp i en mengde, ferdig med det. Det som å bare si alle partallene opp i en mengde, alle oddetallene opp i en annen, da har du fått to mengder. Bam! Det det vi kaller ekvivalensklassene. Så du bare samler opp alt som ekvivalent med hverandre i mengder, og de mengdene kalles ekvivalensklasser. Så i praksis så bruker vi da ekvivalensrelasjoner for å identifisere elementer som vi ikke ønsker å se forskjell på. Det å samle alle elementer som ekvivalente i en felles mengde så nyttig at det har et eget navn, og det ekvivalensklasse. Og det som nyttig med sånne klasser at vi kan behandle alt i den samme ekvivalensklassen på lik og da ekvivalent måte. Og nå skal vi gjøre det presis i en definisjon. Vi skal ha litt sånn matematisk språk for å gjøre det, men det nøyaktig det jeg sa. Det ikke noe annet enn å bare ta en ekvivalensrelasjon, samle alt som ekvivalent med hverandre, lage en mengde av det. Bam, ferdig. Uansett hva som ligger under. Og nå skal vi da abstrahere og gjøre dette veldig abstrakt, men det ikke noe annet som foregår enn det. Så her kommer definisjonen av en ekvivalensklasse. Anta at det der, den lille tilde-saken, en ekvivalensrelasjon på en mengde M. Ok, så det antaget som vi har den gitt da. Det en ekvivalensrelasjon på en mengde M. Og det kan være hva som helst, så lenge den oppfyller kravet at den en ekvivalensrelasjon. Ja. Vi sier da at ekvivalensklassen til et element X mengden, hva tror du det skal være? Ok, så det som skjer nå at du tar opp et element X, og så skal du ta ekvivalensklassen til det. Det da mengden av absolutt alt som relatert til det ene elementet. Og det en måte å skrive det på. Så det altså mengden av de Y med M, slik at Y relatert til X. Det det som står der. Og Y og X plassholdere, begge to, så det kan være hva som helst. Men du velger en X, og så sier du, ok, alt som relatert til X, det samler vi opp i en mengde. Det vil si alle de Y som relatert til den X, skal vi bare samle opp i en mengde. Og det en måte å skrive det på. Det kan godt være Excel, og det må faktisk være Excel, fordi vi vet at den relasjonen refleksiv. Så hvis du plukker opp en X, og skal se på hva det som relatert til den X-en,
Excel må være det, fordi det en ekvivalensrelasjon. Så Excel må være med i den mengden. Så dette altså mengden av elementer i M som relatert til et element. Og vi skriver dette for den mengden. Så sånne firkantklammer rundt X en måte å betegne på mengden av de elementene som relatert til X. Når X valgt. Det lønner seg å tegne litt. Det lønner seg alltid å tegne for å lage intuisjon. Så la oss bare tegne en relasjon. Den ikke kalibrert lenger, så jeg kan hende jeg bommer litt. Skal vi se. skal vi sånn. Og så må den være refleksiv. Dette blir forferdelig kroktegn, men det var tre relasjoner der. Nei, ikke tre relasjoner. Dette sånn som dere sier det. Ikke jeg. Dette tre elementer. Det en relasjon. Det tre elementer. Alle tre elementene relatert til hverandre. Og så det en ekvivalensrelasjon. Sånn som det står nå. Hele greia, ja. Dette en relasjon. Det tre elementer, og de relatert på den måten. Det en ekvivalensrelasjon? Spør jeg nå. Nei, sier noen andre. Fordi hvorfor ikke det? Den ikke transitiv, så den må være relatert til den der. Den heller ikke symmetrisk, så den må være relatert tilbake. Den må være relatert tilbake til alt. Det som sånn i ekvivalensrelasjoner at alt må være relatert til alt. Inne i en sånn ekvivalensklasse. Det kommer vi straks til. Ok. Ok. Her et element, her et annet element, og disse to elementene relatert til hverandre og til seg selv. Åh, ok. Jeg klarer meg at dette ser ut som noe annet. Det veldig vanskelig å treffe. Jeg må kalibrere denne. Sånn. Det to elementer, og de relatert til hverandre. Men så det et element her borte også, og det elementet relatert til seg selv. Og hele det som jeg nå setter firkant rundt, en ekvivalensrelasjon. Dere enige i det? Vi må sjekke. Den refleksiv, den symmetrisk, og den transitiv. Og nå det sånn at ekvivalensklassen til et element, det mengden av alle elementer som relatert til den. Så hvis du velger deg et element, for eksempel elementet her, og så ser du på hva det jeg kan komme til fra det elementet, og så samler du alle de opp i en mengde, da får du det som kalles ekvivalensklassen til det elementet. Og så gjør du det samme her borte. Her det et element. Hva de elementene som relatert til det elementet? Vel, det jo det ene andre og seg selv. Og da får du disse to i en annen ekvivalensklasse. Så med denne ekvivalensrelasjonen så får du to ekvivalensklasser. Og nå det sånn at hvis du samler opp alle ekvivalensklassene i en og samme mengde, så har vi en betegnelse for det. Og det da M delt på, og så navnet på navnet på relasjonen. Og det en veldig vanlig måte å si på at nå vi ikke lenger interessert i M. Nå skal vi se på den mengden av ekvivalensklasser som vi får. Og i et veldig enkelt eksempel som vi så nå, så fikk vi to ekvivalensklasser. Denne mengden kalles for kvotientmengden, eller på engelsk quotient set, av M under den relasjonen. Men da må vi se på et helt konkret eksempel, tror jeg, for å gjøre det forståelig. Men jeg skal komme tilbake til det. Så det disse symbolene må dere kjenne til. Vi begynner med et relasjonssymbol som representerer en ekvivalensrelasjon. Så tar vi ekvivalensklassen til et element. Og hvis vi samler opp mengden av alle dem, så får vi ekvivalensklassene, og det symboliserer vi da med M delt på den relasjonen. Og det kaller vi for kvotientmengden. Da tar vi et enkelt eksempel. Så la nå den være relasjonen som står her. 1 relatert til 1, 2 til 1, 1 til 2, 2 til 2 og 3 til 3. Og det en relasjon på mengden av 3-tall. Ja. Sånn kan vi ikke hende den. Det akkurat det samme. Så jeg bare ett steg foran meg selv. Men nå den i hvert fall tegnet opp pent. Hvorfor det en ekvivalensrelasjon? Jo, den refleksiv, symmetrisk og transitiv. Det noen som har noen tvil om det? Refleksiv betyr at alt relatert til seg selv. Check, det stemmer. Symmetrisk at hvis noe relatert til noe annet, så må det være relatert tilbake. Så hvis X, Y med, så må Y, X være med.
sagt på en annen måte, hvis du står et sted inni den, og jeg liker å se på det sånn at jeg står faktisk inni den, og så går jeg et steg, det vil si jeg følger en pil, da må jeg kunne gå tilbake i et steg til der jeg kom fra. Så du har alltid en vei tilbake. Det det symmetrisk betyr. Du kan alltid angre. Hvis du ikke har symmetri, så finnes det et eller annet sted hvor du kan gå, og så kommer du ikke tilbake. Du kan ikke angre. Så det det symmetri betyr. Og transitiv det at hvis du går fra et sted til et annet i to steg, og nøyaktig to steg, så kan du også gå dit i ett. Du kunne gått dit i ett langt steg hvis du hadde villet. Det det transitiv betyr. Ikke noe annet. Og det oppfylles her, fordi uansett hvor jeg står, hvis jeg går til et sted i to steg, så kan jeg komme dit i ett. Og definisjonen gir oss at ekvivalensklassen til 1, som vi skriver sånn, det lik mengden av de to tallene 1 og 2. Ekvivalensklassen til 2, hva det? Det betegner vi sånn. Det akkurat det samme det. Så vi ser det at det to måter å betegne den mengden på, eller den ekvivalensklassen. Det enten ekvivalensklassen til 1 eller ekvivalensklassen til 2. Og fordi de i samme ekvivalensklasse, så spiller det ingen rolle. Så 1 og 2 begge fine representanter som vi kan putte inn mellom de to klammene. Men ekvivalensklassen til 3 en annen. Det lik mengden som består av 3. Og nå kan vi se på mengden av alle ekvivalensklassene. Og det da m delt på ekvivalensrelasjonen. Og det faktisk da mengden av ekvivalensklassene. Men 1 og 2 jo den samme, så hvis du beskriver det ut, så får du dette her. Så det som skjer da, i et superenkelt eksempel her, det at du har en mengde med 3 elementer, 1, 2 og 3. Og av en eller annen grunn, av en eller annen merkelig grunn, så du ikke interessert i forskjellen mellom 1 og 2. Og derfor så lager du en ekvivalensrelasjon. Du sier at 1 og 2 skal være ekvivalente. Og så lager du en ekvivalensrelasjon for å gjøre det. Og fordi du ikke interessert i forskjellen mellom dem, så kan du dele på ekvivalensrelasjonen. Og når du gjør det, så får du en ny mengde. Og du får en mengde med kun 2 elementer, hvor 1 og 2 slått sammen. Bam! Så det har blitt en klump. Du ikke interessert i forskjellen mellom 1 og 2. Og en matematisk måte å gjøre det på, bare å putte dem opp i samme mengde. Hele ideen her så utrolig enkel, men så utrolig kraftig. Så matematikere, profesjonelle matematikere, bruker dette her hver dag hele tiden. Det var litt for stor mengde, da må vi dele på den ekvivalensrelasjonen. Så får du en ny mengde, hele tiden. Og det fordi du ikke interessert i forskjellen mellom elementer. Så det vi lærer her en veldig kraftig metode som brukes hele tiden. La oss ta den på jorda. Hvis mengden M er mengden av alle nålevende mennesker, så kan vi også bruke denne teknikken, og så antar vi at X relatert til Y betyr at X er like gammel som Y. Er dette en ekvivalensrelasjon? Det må vi spørre oss først. Er det det? Ja, det en ekvivalensrelasjon, sier dere, på mengden av alle nålevende mennesker, fordi den refleksiv. Hvorfor den refleksiv? X alltid relatert til X? Ja, fordi X alltid må være like gammel som X. Alle like gammel som seg selv. Hvis X like gammel som Y, det sånn at Y like gammel som X? Ja. Og hvis X like gammel som Y da, og Y like gammel som Z, må X og Z være like gamle? Ja, det det nødt til å være. Her får vi en ekvivalensklasse for hver alder. Så alle som for eksempel 18 år gamle, havner i en og samme ekvivalensklasse. Så det en annen måte å gjøre det på. Da får vi alle ettåringene, alle toåringene, alle treåringene i hver sin ekvivalensklasse. Så det et veldig kraftig matematisk verktøy, så det å gå fra en mengde M via en ekvivalensrelasjon til mengden av tilhørende ekvivalensklasser, det vi gjør. Og det nettopp det, hvis vi har en mengde, og den av en eller annen grunn for stor eller for finkornet, så kan vi erstatte den med mengden av ekvivalensklasser for en eller annen passende ekvivalensrelasjon. Og det to ytterpunkter her, fordi du har en mengde M, og så den kanskje ikke helt som du ønsker. Og det to ytterligheter. Hva den minste ekvivalensrelasjonen dere vet om? Den aller minste ekvivalensrelasjonen. Når det gjelder antallet tupler som med. Skjønner du spørsmålet? Hvilken ekvivalensrelasjon faktisk en delmengde av alle andre ekvivalensrelasjoner? Så minst i den forstanden. En tom mengde, sier du, men en tom relasjon ikke en ekvivalensrelasjon. La oss si jeg har mengden av naturlige tall, da. Den tomme relasjonen på den ikke refleksiv. Så den må være refleksiv, transitiv og symmetrisk. Ja. Hva? 1, sier du, hvis 1 relatert til 1. Men du må ha med 2 også. Hvis det naturlig tall, da, for eksempel, så må 2 være relatert til 2. Men det du kanskje mente var noe annet. Nettopp, du mente den som relaterer alt til seg selv.
den som bare refleksiv og ikke noe annet. Altså den som hva det vi kaller det? Vi har funnet på et navn på det litt tidligere. Jeg vet ikke om dere husker det. Det litt vanskelig, mye for langt at dere husker alt. Identitetsrelasjonen, helt riktig. Det den minste relasjonen. Og hvis vi deler med den, hva får vi da? Vi får ingen endring. Vi får en ekvivalensklasse per element. Fordi et element kun relatert til seg selv, og da får du mengden av den. Så det du eneste du gjør pakke inn alt i en mengde. Og så får du mengde som helt lik for alle praktiske formål. Hva den andre ytterligheten? Hva den største ekvivalensrelasjonen du vet om? Ja. Den universelle relasjonen. Den som relaterer absolutt alt til absolutt alt. Og hvis du deler med den, da identifiserer du alt da. Så det den andre ytterligheten. Og regnestykket sånn, eller uttrykket sånn, M delt på også den relasjonen. Hvis den relasjonen liten, så får du noe stort ut. Hvis den relasjonen stor, så får du noe lite ut. Det det samme som å dele med tall. Så kan dere gruble på det i pausen. Så kan vi ta opp tråden om kvarter. Sånn, da vi tilbake etter pausen. Og det vi snakker om ekvivalensklasser, ekvivalensrelasjoner, kvotientmengder, og det det som står nederst der, M delt på en annen relasjon, hvis den en ekvivalensrelasjon, så det en mengde av mengder. Hvor hver enkelt mengde oppi der mengden av alt som relatert til hverandre. Og det jeg vil dere skal se, jeg vet ikke om dere gjør det, men jeg vil at dere skal forsøke å se at det en omvendt proporsjonalt forhold. Hvis du deler med noe som bittelite, som identitetsrelasjon, så skjer det ingenting. Det som å dele med en, det skjer ingenting. Hvis du deler med noe som stort, og det i dette tilfellet det noe som relaterer alt til alt, for eksempel, det det største vi har, så får du bare en stor klump ut, og den veldig liten. Den inneholder bare ett element. Så du må telle antall elementer du får, da. Så hvis den og det liksom å skru, jeg mener dette, det liksom å skru, fordi en ekvivalensrelasjon kan være alt i dette spennende, fra at enten så ingenting relatert til hverandre, kun seg selv. Det liksom det ene ytterpunktet, det liksom her. Og det andre ytterpunktet, det at alt relatert til alt, og der imellom der egentlig spennende tingene skjer. Kanskje du relaterer noen elementer til hverandre, to relatert til tre, men ikke fire, og så jo lengre du går ut mot den siden her, jo mer blir relatert til hverandre. Plutselig så alt relatert til alt. Og det som skjer med kvotientmengden, at den begynner den med å være stor og fin, sånn som den var. Ingenting delt opp med hverandre. Og så blir den mindre og mindre, fordi du identifiserer flere og flere ting. Så etter hvert som du går bortover, så alt identifisert. Og da består kvotientmengden kun av liksom en stor blob, hvor alt identifisert med hverandre. Skjønte du det litt? Det som å dele 1 med x. Hvis du deler med et stort tall, så får du et lite tall. Deler med et lite tall, så får du et stort tall. Sånn det her også. Jeg ikke helt sikker på om det gikk inn, men tenk på det. Dere må øve litt på det selvfølgelig. Og vi skal se noen flere eksempler på det. Så jeg tror dette kommer til å gå helt greit altså, i løpet av de neste 45 minuttene. Og så var det et spørsmål til, og det var... Definisjonen av en ekvivalensrelasjon at den refleksiv, symmetrisk og transitiv. Men hvorfor det? Hvorfor det definisjonen av en ekvivalensrelasjon? Hvorfor kunne det ikke vært noe annet? Og hva det som grunnen til at det sånn? Det noen som har et forslag til svar på det? Det min utfordring til dere nå. Hvorfor ekvivalensrelasjoner definert sånn som de refleksiv, symmetrisk og transitiv? Vi lærer det, og vi bruker det, men hvorfor i alle dager det sånn? Det noen forslag? Det litt rart. For definisjoner de autoritative, eller de bestemmer det vi holder på med. Så vi kan bare bruke dem sånn tankeløst. Men det gode grunner til at de sånn. Så det min utfordring til dere hvorfor ekvivalensrelasjoner definert som refleksive, symmetriske og transitive? Ja. Fordi alt må være relatert til alt, sier du. I en sånn klump så må de være det. Fordi hvis noe relatert til noe, og det noe relatert til noe igjen, så vil du at det første skal være relatert til det tredje. Men det som, ja, du nærmer deg litt. Det andre forslag?
Hørte dere alle bakerst det? Nei, jeg kan repetere det du sa. Dette har å gjøre med likhet, sier du, fordi du vil at noe skal være likt seg selv. Og det sånn at hvis noe likt noe annet, så må det være likt det første igjen. Og hvis noe likt noe, og det likt noe igjen, så må det første være likt det tredje. Det var sånn omtrent det du sa. Og jeg tror også du har helt rett i dette. Definisjonen av en ekvivalensrelasjon modellert ut fra hva vi mener med likhet. Fordi, hva betyr det at noe likt noe annet? Det betyr nøyaktig dette, at noe må være likt seg selv. Det ville vært veldig rart om noe ikke var likt seg selv. Og det må liksom ha denne symmetriegenskapen, for hvis noe likt noe, så kan det ikke være sånn at det ikke likt det første. Så den må ha noe symmetrisk over seg, det samme med transitivt. Og det faktisk sånn, tror jeg, at den modellert ut fra hva vi mener med likhet. Fordi hvis du spør deg hvilke egenskaper har likhet, så havner du veldig raskt på de tre. Og så kan vi spørre oss, og dette gode spørsmål, kan vi ta bort noen av de tre? Nei, da blir det tull. Hvis vi tar bort symmetri, blir det tull. Og så litt vanskeligere spørsmål. Er det noe vi kan legge til, eller bør legge til, i definisjonen av likhet? Hvis vi skal karakterisere hva likhet for noe, så har vi nå karakterisert det, hva sier refleksiv symmetrisk transitiv, men det noe mer som karakteriserer likhet, som på en måte en essensiell egenskap ved likhet? Ja? Skal prøve å gjenta det du sa. Det var litt langt resonemang. Det var fint du sa, du sa at det har noe med graden å gjøre. At det må nesten være en pil der, sa du, for at det skal være en likhetsrelasjon. Og det tror du sa var noe som faktisk dekkes da, av refleksiv, symmetrisk og transitiv, som faktisk blir dekket av de tre egenskapene. Fordi det at det må være en pil der, kommer med en gang med refleksivitet. Der det piler fra alle til seg selv. Og så snakket du litt som om det en prosess, og det sånn jeg også tenker på det. Fordi hvis noe likt noe annet, og det likt det tredje igjen, så blir liksom de relatert. Men det igjen fanget av transitivitetsegenskapen. Så jeg litt usikker på om det faktisk var noe mer der. Ja, nå gjentok du det eksempelet som vi så tidligere, at vi hadde A B, hvor A var relatert til B og vice versa og seg selv, og så hadde vi C der ute alene. Og da sier du at det ikke C ekvivalent med AB, og det riktig. Så da har vi en form for likhet som identifiserer AB, men som ikke identifiserer AB med C. Så spørsmålet mitt var supergenerelt da. Det var liksom, hvilke egenskaper kan vi komme på som likhet burde ha, som noe mer enn refleksiv, symmetrisk og transitiv. Så jeg tror vi helt enige. Det var veldig fint du sa, man må vel ha en eller annen form for ulikhet. Hvis alt relatert til alt, sier du, så det jo meningsløst å ha et sånt begrep. Og her kan vi velge, når vi skal lage en ekvivalensrelasjon, så ser jeg for meg dette som en sånn skrugreie. Hvis vi lukker en helt, så det ingenting som blir relatert til hverandre, og det alt kun likt seg selv. Og så skrur vi opp litt, og så begynner vi å identifisere mer og mer. Og hvis vi skrur helt opp, så alt identifisert med hverandre. Og da blir det kanskje litt kjedelig, sånn som du sa. Jeg helt enig. Og det som fint med begrepet om en ekvivalensrelasjon, at vi har generalisert og kanskje abstrahert over likhetsrelasjonen. Så vi sier at det noe mer på gang her enn bare denne likheten. For likheten faktisk den som bare alt likt seg selv. Så likhet på en måte her borte, hvor alt kun likt seg selv. Og så ønsker vi å skru opp litt, og si at nei, vi vil identifisere noen av disse, og da kan vi bruke akkurat denne teknikken og dele på en ekvivalensrelasjon. Så det var et langt svar på det første spørsmålet. Hvorfor det refleksivt transitiv, symmetrisk og transitiv? Men det nok fordi også vi har funnet ut at det funker utrolig bra. Og så kan man spørre seg om det noe mer absolutt eller dypt i liggende det, men det vi helt sikre på at de funker kjempebra. Hvis vi tar bort noen av de, så funker det ikke så bra, og det ikke nødvendig å legge til mer. Og det mange gode grunner til at det tre egenskaper som liksom nailer det vi ute etter da. Treffer spikeren midt på hodet. Fint. Da må vi se på noen flere eksempler. Og binære tall nevner jeg som et eksempel.
Vi kan godt se på det som ekvivalensklasser, for det vi har holdt på med jo bitstrenger. Og vi kan lage nå en naturlig ekvivalensrelasjon på mengden av bitstrenger, fordi det noen bitstrenger vi ønsker å identifisere. Vi har for eksempel at 0,1 og 0,0,1, og så videre, hvis vi legger nuller til foran 1, at de skal være identiske med hverandre. Så det den som sier at to bitstrenger, for eksempel 0,1 og 0,1, ekvivalente hvis de representerer den samme verdien. Så begge de bitstrengene som vi ser der representerer 1, som det binære tallet 1. Så mengden av ekvivalensklasser av bitstrenger kan ses på som mengden av binære tall. Så hvis du tar en eller annen bitstreng, for eksempel 1, 0, 1, 1, så kan vi godt se at den da ekvivalent med 0, og så kommer det samme bak, som også ekvivalent med 0, 0, 1, 0, 1, 1, og så videre. Så alle de ekvivalente med hverandre, fordi vi ikke interessert i alle nullene som foran, vi ønsker å identifisere alle de bitstrengene med hverandre, og da lager vi en ekvivalensrelasjon. Når vi deler på den, så vil man få det jeg kaller binære tall. Så i mitt hode det et skille mellom binære tall på den ene siden, og bitstrenger på den andre siden, for bitstrenger på en måte litt for finkornet. Vi ønsker ikke at det skal være noen forskjell mellom 0, 1 og 1. Og fordi vi ikke interessert i den forskjellen, så deler vi bare med en ekvivalensrelasjon, så fjerner vi den forskjellen. Det det som så fint med ekvivalensrelasjoner, at hvis det noe som ikke likt, men som bør være det, så kan vi bare gjøre det. Vi kan dele med en ekvivalensrelasjon. Skjønte du det eksempelet? Veldig fint spørsmål. Hva betyr det å dele med en ekvivalensrelasjon? Og det uttrykket brukes veldig mye for å ta, hvis nå B mengden av bitstrenger, og R relasjonen som jeg snakket om, så det å dele med den, det det her. Det da mengden av alle ekvivalensklasser som kommer fra den R-en. Fordi R en ekvivalensrelasjon. I sted så skrev vi sånn tilde, men nå bare bytte jeg egentlig for å trene dere opp i å se det på mange forskjellige måter. Det mengden av ekvivalensklasser, hvor du plukker deg et eller annet element, så tar du ekvivalensklassen til elementet, hvor X et element i, hva da? Jo, det en eller annen bitstreng da, i dette tilfellet. Så når jeg sier å dele med en ekvivalensrelasjon, så det egentlig akkurat den biten der jeg refererer til. Så du begynner med en mengde som for finkornet, og så lager du den ekvivalensrelasjonen, og så deler du med den, og så får du en mengde med ekvivalensklasser. Og det kaller vi for kvotientmengden. R en ekvivalensrelasjon, spurte du om, og ja, det det her. Og hvis ikke du har en ekvivalensrelasjon, så kan du ikke gjøre det, for det kun definert for ekvivalensrelasjoner. Og det veldig viktig, du kan ikke bare dele med en relasjon. Det går ikke. Det udefinert. La oss ta et annet eksempel. La n være, og dette det typiske eksempelet i matematikk. La n være et positivt heltall. Nå skal jeg lage meg en ekvivalensrelasjon på mengden av heltall. Og den skal jeg betegne med tre streker, for det symbolet jeg har brukt nå. Vi glad i symboler, så tre streker bortover, det nå symbolet for en relasjon. Nå skal vi definere den relasjonen på mengden av heltall. Heltallene, det alle positive og negative tall. Så det liksom minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3 og så videre. Det heltallene. Vi bruker ofte sett for å snakke om heltallene. Det med? Nå mengden der. Og nå den litt for finkornet, så vi ønsker liksom å pakke sammen noe av dette. Og da lager vi oss en ekvivalensrelasjon. Og den sånn at x relatert til y. Den holder. Når x og y har samme rest når vi deler på n. Ok, så n har vi bare valgt. Så la oss anta at n den gjelder dette resonemanget for alle n da. Men hvis n for eksempel lik 5, la oss gjøre det. Det alltid lurt når man ser et sånt eksempel, og bare kjøre gjennom det eksempelet med et eller annet konkret eksempel i hodet. Altså med et eller annet konkret tilfelle. Så la n være 5. Hvilke tall det som relatert til hverandre? Jo, x skal være relatert til y, når de har samme rest når vi deler på 5 da. Ok, hva det som har samme rest når vi deler på 5? Litt sånn matte på, ja. Gangetabellen 5, sier du, det helt riktig, det har noe med det å gjøre. Så kanskje 5 og 10, de relatert til hverandre?
Ja, fordi hva resten når jeg deler 5 med 5? Det 0, ikke sant? Fordi det går opp. Hva resten når jeg deler 10 med 5? Det også 0. Hva med 6? Hva det som kan være relatert til 6? Og når jeg deler 6 med 5, da, hva får jeg da? I rest. Hva får jeg i rest? Jeg får 1 i rest. For liksom, hvor mange femmer det oppe i den sekseren? Det en hel femmer, og det en stakkars rest. Det noen andre tall som sånn at du får 1 i rest når du deler på 5? 11. 11 det, ikke sant? For der går 2, der går 5 2 ganger opp. Så 6 relatert til 11. Hva med 7 da? Hva 7 relatert til? Hva resten når jeg deler 7 med 5? Det 2. Når jeg deler 7 med 5, så får jeg 2 i rest. Hvilke andre tall har den egenskapen? At jeg får 2 i rest. 12, ja, helt riktig. 12 den egenskapen. Men det også sånn at 7 relatert til 2. Fordi 2 delt på 5 gir jo 2 i rest. Så da har dere skjønt det. Sagt på en annen måte, x minus y delig med en. Wow, hva det? Jo, det at hvis du tar de to tallene på hver sin side, 6 og 11, så tar du differansen mellom dem. Det jo i dette tilfellet minus 5. Det blir delig på 5. Så hvis du tar differansen mellom 7 og 12, så det også minus 5. Differansen mellom 5 og 10 også det. Så hvis du bare tar disse to tallene, 7 og 2, minus hverandre, så får du et multipl av 5. Det en annen måte å si det samme på da. Så det virker som tall tallene relatert til hverandre sånn. Nå veier jeg med armene, så må du bare se på meg. 0 relatert til 5, ikke sant? Og 1 relatert til 6, 2 relatert til 7, 3 relatert til 8, 4 relatert, så det virker som om det flytter seg sånn her, ikke sant? Så noe relatert, hvis avstanden mellom dem 5, eller et multiple av 5, så de relatert til hverandre. Ser du det? Så det den relasjonen. Så hvis vi tegner opp alle tallene bortover, så tegner vi en pil mellom alt som relatert til hverandre, så får vi masse sånne kurver, nå veier vi også med armene, som alle har lengde 5. Som hopper det, du hopper til det neste tallet. Og en skrivemåte for det x trippelstrek y parentes mod n. Så dette det som kalles modulo. Og nå kan vi gjøre det. Vi sier at x lik y modulo n, eller i dette tilfellet 5 lik 10 modulo 5, eller 7 lik 2 modulo 5. Det det modulo betyr. Så hvis vi nå ser, hva ekvivalensklassen til 0? Min test til dere. Hva ekvivalensklassen til 0? Vel, om vi husker definisjonen da, det mengden av alle de elementene som relatert til 0. Hvilke elementer det? 5 det jo, 10 oppi der, minus 5, og faktisk alle multipler av 5 det. Så det blir en uendelig stor mengde av heltall som ser nøyaktig sånn ut. Det ekvivalensklassen til 0. Hva ekvivalensklassen til 1? Vel, det alt som relatert til 1. Med andre ord, som har samme rest som 1 når du deler på 5. Så 6 må være der, for eksempel. Og 11 må være der. Og 16 må være der. Og 21 må være der. Alle de tallene må være oppi den. Og så kan du også gå baklengs, så du får minus 4 må også være der. Så både 1 og minus 4 der på samme måte. Og ekvivalensklassen til 2 alle disse som begynner med 2, og så går du pluss 5, minus 5 på hver side. Dere kan definere dette induktivt hvis dere vil. Du begynner med tallet 2, og så går du pluss, minus 5 på hver side. Da får du alle disse tallene. Og dette ekvivalensklassen til 3, og ekvivalensklassen til 4. Slike mengder i matematikk kalles for restklasser, residue classes. Så hvis dere møter dette begrepet i matematikk senere, det ikke sikkert at dere kommer til å gjøre, men så det samme som dette. Det det vi mener med restklasser. Og kongruensklasser er også ord som blir brukt. Og nå kan vi ta mengden av dem. Det da Z, som alle heltallene, delt på denne relasjonen. Det kalles heltallene modulo n. Og det faktisk bare mengden som består av de 5 der. Så det som står her nede ingenting annet enn mengden som består av ekvivalensklassen til 1, ekvivalensklassen til 2, ekvivalensklassen til 3, ekvivalensklassen til 4 og ekvivalensklassen til 0. Jeg kan godt skrive 5. Det er akkurat samme. Så det som står der akkurat det som står der. Den inneholder 5 elementer. Og dette helt vanvittig, da, fordi først så begynner du med alle heltallene, som uendelig mange, og så lager du en ekvivalensrelasjon, og så deler du med den, og så sitter du med 5 elementer. Så du sitter igjen med 5 elementer, og det 0, 1, 2, 3, 4, eller ekvivalensklassene som hører til dem.
Og da kan du begynne med sånn modulo aritmetikk. Da kan du definere pluss på dem. Du kan, ikke sant? 1 pluss 2 blir da 3. Mens 3 pluss 3, det blir 1. Fordi 3 pluss 3, det blir 6. Men 6 er ekvivalensklassen til 1. Så det derfor 3 pluss 3 blir 1. Så når du laget det som kalles modulo aritmetikk. Sagt på en annen måte, dette heltallene modulo n. Og dette kan du gjøre for alle tall n. Du kan velge deg et eller annet tall, og så får du det. Og det blir veldig interessant hvis du velger deg et primtall. Der må jeg stoppe, altså. Jeg kan ikke snakke mer om matte nå. Fordi det prinsippet her som viktig. Vi deler ut, sier vi, med en eller annen relasjon, så får vi noe nytt. Hvis du hadde delt ut med... Hvis du hadde gjort modulo 2, da, hva hadde du fått da? For å svare på det du spurte om i sted. Hvis du sier at hvis du lar n være lik 2, så sier du at noe er i samme ekvivalensklasse, eller de er relatert til hverandre, hvis det er samme rest når du deler på 2. Og resten når du deler på 2 blir jo enten 0 eller 1, så du får alle oddetallene i en klasse, og så får du alle partallene i en annen klasse. Ok, så dette var en sånn kjapp innføring i restklasse. Matematikerne finner på mange rare, fine ord for akkurat dette. Dere ser noen av dem her. Ja. Er det noen spørsmål til det før vi går videre? Ja, der oppe er det et. Spørsmålet var minus 4 delt på 5, om det er 1 i resta, og jeg vil tørre å påstå ja. Ja. Så det, da må du generalisere til negative tall. Da finner du ut at den eneste fornuftige måten å gjøre det på, det den måten som vi har gjort her. Det litt det samme som å spørre hvis du opphører noe i 0, hva bør det bli da? Bør ikke det bli 0? Så finner man ut at det er mye vakrere, og det går opp mye bedre hvis det ikke er det, hvis det er en i stedet. Og litt sånn er det med negative tall også. Eller hvis du tar, nei, nå kan jeg ikke snakke med matte, men det er mange sånne eksempler da. Hvis du opphører noe i 1,2 for eksempel, hva betyr det? Det er sånn, opphører noe i 2, det her skjønner jeg, for det er x ganger x. X i annen er like x ganger x, men x opphører i 1,5, hva er det liksom? Så, og så finner man gode begrunnelser for at det er sånn som det er da. Litt på samme måte som med negative tall. Ja. 4 modulo 5, sier du, er 4. Fordi du har 4 igjen som rest, det er riktig. Ja. Så minus 4 er lik 1 modulo 5. Det er den riktige måten å si det på da. Du kan definere dette helt presist, og det har vi for så vidt gjort her. Men x og y har samme rest når vi deler på n. Det er en måte å si det på, men at x minus y er delig med n, det er en annen og kanskje mer presis måte å gjøre det på, for da kan du ta minus 4 minus 1, og da får du minus 5. Og ja, det er delig på 5, derfor er de i samme ekvivalensklasse. Så du kan gå, hvis du har problemer med å skjønne den, har samme rest når vi deler på n, så kan du godt bare ta differansen med dem, mellom dem, og se om det er et multiple av n. Det er kanskje en mer intuitiv måte å forstå det på da. Og det blir det en ekvivalent måte å definere det på. Er det andre spørsmål til dette før vi suser videre? Nei, ok. Ja, det er noen andre symboler da, som står her nede for akkurat det samme. Så det der, og det der, og det der, brukes som symboler på akkurat det samme. Og det er det historiske grunner til. Men så bare vær oppmerksom på det at her brukes en n og tallet n i stedet for relasjonen, sånn som vi har gjort. Og her brukes n z. Men det er to andre måter å skrive på som ikke blir brukt noe sted i denne boken. Så den mest systematiske, enkle måten å lære seg det på er å ta en mengde, dele, og så en ekvivalensrelasjon. Da får du mengden av ekvivalensklasser. Da skal vi snakke om partisjoner, og det er akkurat det samme, så det er ikke noe nytt. Det er bare et annet perspektiv på det samme. Det er å samle opp mengden av ting som er relatert til hverandre, eller ting du ikke ønsker å skille mellom. Så en partisjon er en oppdeling av en mengde. Ofte når vi tenker på mengder, så deler vi elementene inn i naturlige delmengder, hvor det ikke er så interessant å skille mellom elementene i delmengdene. For eksempel så er mengden av studenter delt inn i bachelorstudenter og masterstudenter. Eller mengden av heltall i partall og oddetall. Eller mengden av utsagnslogiske formler, det er de gyldige formlene, og så er de falsifiserbare formlene.
Og det som kjennetegner disse inndelingene at de både dekker hele den underliggende mengden, og at de ikke overlapper med hverandre. Så dere bare sjekker at det stemmer her oppe. Partall og oddetall er i to forskjellige mengder. Noe kan ikke være både gyldig og falsifiserbart. Og det er også sånn at det dekker hele, for enten så er det gyldig, eller så er det falsifiserbart. Og med studenter så kan man, det er avhengig av tolkningen og sånn, men enten så er det en bachelorstudent, eller så er det en masterstudent, i en viss kontekst. Og dette kan vi gjøre presist i begrepet om partisjon. Så nå definerer vi bare det, sånn abstrakt, hva vi mener med partisjon. Og resultatet er det samme som å ta ekvivalensklassene, bare, sånn at, bare ha det i bakhodet. Så en partisjon er en mengde S, og det er en mengde S gitt. Da ligger den der. Og nå skal vi bare dele den opp, og det er en lur måte å tenke på det på. Det er å lage en tegning. Her er S. Og så skal vi dele den inn, for eksempel i den biten der, og den biten der, og den biten der. Da har vi delt den inn i fire biter. Og de fire bitene dekker hele greia, og de overlapper ikke. Og det er det vi mener med en partisjon. Nå skal vi bare gjøre det presist. Det er altså en mengde X av ikke-tomme delmengder. Og det betyr at den biten her må være noe i, den biten her må det være noe i, så vi kan ikke drive og lage en partisjon med tomme, det gir ikke mening. Så det må være en ordentlig oppdeling, hvor alt er ikke tomt. Og unionen av alle de mengdene som er i X skal være hele greia, og snittet mellom to forskjellige skal være tomt. Det er hele definisjonen av en partisjon. Så det er en annen måte å lage seg en oppdeling på. Det er bare å si at, vet du hva, her er en mengde, vi deler den opp. Blått sier det der ekvivalensrelasjonsgreiene. Vi har en mengde, vi deler den opp. Dette er oppdelingen. Og det er det en partisjon betyr, da. Med andre ord, hvis S1 til Sn er disse ikke-tomme delmengdene, så skal av S, da, som er den underliggende S-mengden, så hvis du tar unionen av alle disse enkeltmengdene, så skal du få S ut. Og uansett hvilke to du velger, hvis du velger SI og SJ for to forskjellige indekser, så skal snittet mellom dem være en tom mengde. Da vil mengden av alle disse være en partisjon av S. Det er ikke bare listen av dem, det er faktisk mengden av dem, på samme måte som vi gjorde i sted. Det er mengden av mengder som skal utgjøre en partisjon. Så det første kravet er at mengden dekker hele greia, og det andre kravet er at mengden er såkalt disjunkte. La oss ta det enkleste eksempelet vi kan klare å forestille oss, og da lager vi en mengde, da begynner vi med en mengde med tre elementer. Og så er det litt sånn artig spørsmål, hvor mange partisjoner av denne er det? Vel, det er fem. Og de fem partisjonene er da denne partisjonen, som er bare, vet du hva, jeg gidder ikke å dele opp. Jeg har S, og jeg bare, det er det samme som det var. Det neste, det er å si at, vet du hva, vi deler opp i A her, og B og C her. Det er en annen oppdeling, det er en annen partisjon. Den tredje partisjonen, det er å dele opp på en litt annen måte. Nå skal B være alene, og A og C skal være der. Eller nå skal C være alene. Eller det vi kaller den mest fine oppdelingen, det er bare å si at alle skal være forskjellige. Vi deler opp så mye vi klarer. Men dette er det fineste du klarer å dele opp. Du klarer ikke å dele opp finere enn det. Så igjen har vi dette spennet på den ene siden. Ikke noe... Alt er liksom oppe i samme. Og på andre siden her, hver er sin egen øy, eller noe sånt. Ok, så ordet partisjon kan være litt forvirrende ved første øyekast. Det har ikke noe med partisjonering av harddisken å gjøre. En partisjon er mengden av delmengder som oppfyller betingelsene over. Og det er ikke disse selve disse mengdene oppi der. For det er ikke partisjonene. Mengden som består bare av A. Det er ikke en partisjon. Partisjonen er hele greia med oppdelingen. Det er det vi kaller en partisjon, da, sånn nå. Så vi har definert det til å være hele greia. Så ordet kommer fra det latinske substantivet partitio, som betyr oppdeling, deling eller inndeling. Når vi snakker om forskjellige partisjoner, så er det de ulike måtene å dele opp på som er det vi snakker om. Så de ulike... gi meg to partisjoner, sier jeg. Og da kommer du med to forskjellige oppdelinger. Du kommer ikke med disse to inni der. Du kommer med to måter å dele opp på. Og det er det. Og vi kan nå partisjonere tallmengder, så vi setter disse heltallene igjen, så kan vi la P være mengden av partall, og O være mengden av oddetall, bare PO. Og siden unionen er hele greia, og snittet mellom dem er tomt, så vil mengden som består av PO være en partisjon av sett. Så partisjonen er mengden som består av partallene og oddetallene. Hvor mange elementer har den mengden? Den har to elementer. Den partisjonen har to elementer. Hvert element er en uendelig mengde, men det er greit. Partisjonen består av to elementer.
Vi kan også partisjonere, sier vi, utsagnslogiske formler. Så hvis U er alle, så kan G være de gyldige, og F være de falsifiserbare, for enten er det gyldig, eller så er det falsifiserbart. Og siden alle formler er gyldige eller falsifiserbare, så vil G union F være mengden av alle. Ingen formler kan være både og, for hvis du er gyldig, så er du ikke falsifiserbar, og vice versa. Så snittet av det må være tomt. Det er mengden som står av G og F. Det er den mengden som står der. Det er en partisjon av U. Og det er det. Den består også av to elementer. Så det er en oppdeling av liksom, universet du har, da, som er mengden av utsagnslogiske formler i dette tilfellet, i to. Og det er en dyp og fin sammenheng mellom dette og ekvivalensrelasjoner, som vi straks skal komme til. Vi må ta et eksempel til. Det er hvis du tar mengden av fire elementer. Hvor mange måter kan du dele opp den på? Hvor mange partisjoner av den finnes? Og nå skal vi bare begynne å systematisk gå gjennom alle. Dette er den fineste måten å gjøre det på. Du lager en partisjon hvor alle er på en måte sin egen øy. Og da har du mengden her, og så deler du den 1, 2, 3, 4, og så deler du den inn sånn. Hvert element har sin egen liksom, øy. Og her så har du en annen tilfelle hvor du har 1, 2, 3, 4, og 2 og 3 skal være i samme, mens 1 og 4 skal være i hver sin. Så det er en annen måte å dele opp mengden på. Og så spør jeg hvor mange er det som finnes. Og så hvis man eksperimenterer seg litt frem, så får man at dette er en, og dette er en, og dette er en. Dette er måter å dele opp i... Kan jeg fortsette sånn? I delmengde på. Og nå tegner jeg de opp sånn her. Og jeg klarer ikke å finne flere enn de der. Så hvis jeg teller de opp, så er det 15 stykker. Nederst øre, så er det den som er mest grovkornet. Ingenting er liksom for seg selv. Alle er det samme. Og bare for å koble dette veldig eksplisitt nå, skal vi velge en av dem, så skal jeg bare gjøre noe. Jeg velger meg den i midten der, helt tilfeldig. Jeg kan oversette den til en ekvivalensrelasjon, fordi det som er av informasjon i den, det er en sånn situasjon hvor jeg har 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1 skal være relatert til 4, står det. Sånn. Og så skal 2 og 3 ikke være relatert til noe annet enn seg selv. Og 1 skal være relatert til seg selv, og 4 skal være relatert til seg selv. Så relasjonen som den partisjonen representerer, det er den som er tegnet opp der. 2 er relatert til ikke noe annet enn seg selv. Og det som er kult nå, og det som vi skal se og bevise, det er at hvis jeg tar ekvivalensklassene til akkurat den relasjonen som er tegnet opp der, så får jeg en ekvivalensklasse som inneholder 1 og 4, fordi 1 og 4 er relatert. En som kun inneholder 2, en som kun inneholder 3. Og det blir nøyaktig det som står der. Så det å ta en partisjon er det samme som det å ta en ekvivalensrelasjon og ta mengden av ekvivalensklasser. Og vi kan gå frem og tilbake mellom disse. Så hvis du skal ha en ting ut av dette, så er det det. Det er to måter å abstrahere på. Du kan bare dele opp, eller du kan ta en ekvivalensrelasjon og dele opp på den måten. Men resultatet blir det samme. Det er disse 15 som dere ser her. Men dette her er jo en sånn suppe av 15 forskjellige partisjoner. Og nå kan vi gjøre noe veldig abstrakt. Vi kan relatere de til hverandre. Og det er en fin relasjon som er beskrevet i boken, som handler om hvor fine de er. Jeg har allerede sagt det, at den som er øverste venstre der, den er så fin den. Det er liksom, alt er liksom delt opp veldig nøye, og den nederste øre der, det er den som bare klumper alt sammen. Så på en eller annen måte så kan jeg ordne dem. Og det er det som kommer nå. Vi kan se at vi kan ordne mengden av partisjoner. Dette er ganske abstrakte greier, altså. Så hvis dere henger med på dette, så all ære til dere. Men det er ikke vanskelig, men det er bare lag på lag med abstraksjon. Så nå har jeg en mengde av partisjoner, og nå kan jeg ordne dem. Og vi kaller det forfining. Så hvis x og y er to partisjoner av en mengde m, så kan vi gjøre det sånn at hvis et hvert element i x er en delmengde av et element i y, så kan vi si sånn som det, x er mindre enn y. Og så kan vi si at x er en forfining av y. Dette er abstrakt, altså. Og så kan vi si at y er... Og vi kan si at x er finere enn y, men den er altså mindre enn i denne ordningen. Og denne er en partiell ordning, denne her. Så la oss se på et veldig konkret eksempel. Denne partisjonen her nede, som har sagt at 1 skal være alene, 2 skal være alene, og 3 og 4 skal kose seg i samme mengde. Og så har vi en annen partisjon her borte. Og den har sagt at 1 og 2 skal være sammen. Se på det som mennesker da, hvis dere kjeder dere. Sånn, 1 og 2
har giftet seg. Nei, jeg vet ikke hvilken vei dette går. Ok, 1 og 2 er venner, og 3 og 4 er venner. I den konteksten, de har ikke giftet seg, de er venner. Men den første partisjonen, der er 1 og 2 ikke venner, men 3 og 4 er det. Og grunnen til at den er en finere partisjon, eller mindre enn den andre, er at, hva det står her, hvis et hvert element i x er en delmengde av et element i y, ok, dette her er x, dette er y, da velger jeg meg et element i x da. La oss ta det elementet der, 2. Er det en delmengde av noe her borte? Ja, det er en delmengde av den. Ok, så det stemte. Da må jeg prøve på nytt. Hvis jeg tar et element der i x, er det en delmengde av noe der borte? Ja, det er en delmengde av den der. Kjempefint, og da er det 1 igjen. Da må jeg ta den der, for det står for et hvert element i x, og det er det siste. Det er en delmengde av den der. Så uansett hva jeg velger den ene, så er det faktisk en delmengde av det andre. Det er en måte å gjøre presist på det dere allerede skjønte. Det er at noe er finere oppdelt. Det er bare en veldig matematisk presis måte å si akkurat det på, at det er en finere oppdeling. Så trenger ikke å pugge den definisjonen. Ideen er det viktigste, og det er at noe er en finere oppdeling av noe annet. Men nå kommer det noe utrolig fint, og dette er liksom, i mitt hode da, høydepunktet av hele dette kapitlet. Det er tegningen over hvordan disse henger sammen. Og det ser sånn ut. Og dette her gjør meg så utrolig glad, fordi på toppen der, så er det den mest grovkornede oppdelingen av 1, 2, 3, 4. Ikke sant? Alle er venner. Nederst så er ingen venner, men alle er på en måte i hver sin egen mengde. Og hvis det nå går en strek fra en partisjon til en annen, så betyr det at den er finere enn den som er over. Og vi kan bare velge oss to og sjekke at det stemmer. Hvis vi tar den der, for eksempel, så kan vi si at den er finere enn den. Hvorfor det? Jo, for her nede så er 2 og 4 delt opp, mens her er de ikke delt opp. Der er de i samme. Det er forskjell mellom de to, og sånn kan vi holde på. Og dette er et eksempel på det som kalles et hassediagram. Og et hassediagram, det er bare nevnt i boken, men det er bare en måte å tegne en partiell ordning på. Det er altså noe som er ordnet. Husker dere hva en partiell ordning er? Ok, det må vi repetere. Det er det samme som en ekvivalensrelasjon, så det er en relasjon, men hvor vi bytter ut symmetri med antisymmetri. Så det betyr bare at det er litt det samme som en sånn ekvivalensrelasjon, vi bare fjerner de symmetrigreiene, så tar vi antisymmetri i stedet. Så det betyr at det er refleksivt, det betyr at det er transitivt, og det betyr at den er antisymmetrisk. Det betyr at hvis noe er relatert til noe og noe tilbake, så må det være det samme. Så vi kan ikke ha to forskjellige ting som er relatert til hverandre. Og et sånn hassediagram er en måte å tegne en partiell ordning på, som er sånn at vi må se for oss at denne her er transitivt lukket. Fordi det går jo ikke noen pil, det går ikke noen strek mellom den der og den der. Det er ikke noen strek mellom de to, men det er to streker. Den her og den der. Og de sammen gjør at det er en indirekte da, en strek derfra til dit. Og det er faktisk sånn at den er mindre enn den der oppe. Så et hassediagram, det er da det minste diagrammet du kan lage, sånn at den transitive tillukningen blir det du skal ha. Så det er den mest effektive måten å tegne en ordning på. Og dette er et eksempel på et ganske stort sånt diagram da. Man kan gjøre det med andre enklere tilfeller. Sånn er det. Og så kommer det kanskje det enda... Er det noen spørsmål til dette diagrammet forresten? Nei, jeg har sagt det helt presist, men det er ikke sikkert at det er den beste måten å si det på likevel. Jeg har ikke gjort det noe stort poeng å tegne sånne diagrammer, men det er greit å ha sett det, og greit å kunne det, og greit å liksom... Så det er en måte å tegne ordninger på, spesifikt sånne partielle ordninger. Du spør, er det noen relasjoner, eller er det noen relatert som er usynlig her? Og det er det. Fordi den nederste der er relatert til den øverste der, men det går ikke noen strek direkte fra de. Så du er nødt til å følge streker da. Du er nødt til å gå dit, og du er nødt til å gå dit, og du er nødt til å gå dit. Og det forteller deg at de er relatert. Men la oss ta et annet bedre eksempel. Den her, der for eksempel, det er ikke noen pil derfra til dit. Og det er viktig. Og det forteller oss er at de to der er ikke relatert til hverandre. Altså, nå er det ikke sånn at du kan gå opp og ned i et sånt diagram. Du kan liksom si, å ja, men jeg kan gå derfra dit og dit og så ned dit. Det er ikke sånn de funker. De funker kun at du kan gå rett opp. Ok?
Det så hvis noe under noe annet, og det en strek til noe opp, over, så det relatert. Og vi ser også at 1, 3, 2, 4 en annen måte å dele inn på, som ikke sammenlignbar med denne her. Fordi den her og den her, de på en måte, de hverken mindre eller større enn hverandre. Det bare to forskjellige måter å dele opp en mengde på. Så de ikke sammenlignbare. Og det det som grunnen til at det en partiell ordning. Fordi hvis ikke de hadde brukt det ordet, så hadde det vært implicit at den var total. Og det det vi mener med en totalordning. Da skal alt være relatert til hverandre. Så tallene på tallinjen, det en total ordning mellom dem. Fordi uansett hvilke to tall du tar, så det ene mindre enn det andre. Eller omvendt. Men her så det ikke sånn. Det derfor det en partiell ordning. Det to, for eksempel, og det mye tydeligere med disse ved siden av hverandre. Her, sånn som den der og den der. De ikke relatert til hverandre. De ved siden av hverandre, de. Det ikke sånn at den ene finere enn den andre, eller omvendt. De faktisk ikke relatert til hverandre, og det derfor det til en partiell ordning. Men kanskje enda artigere måte å tegne på, det den. Og dette jeg vet ikke hvor jeg har lært dette, eller hørt om det for første gang, men dette et eksempel på en japansk røkelseslek, som går ut på, i dette tilfellet, så det de 15 partisjonene, men forestill deg at noen tenner på røkelse, og så lukter du. Og så det en liten pause, og så får du lukte en ny lukt. Og så oppgaven, og så får du lukte fire lukter, og så lukter, og så oppgaven å identifisere dem. Symbolet helt til venstre, det at, vet du hva, du fikk lukte fire forskjellige lukter. Det ikke noe lik lukt i det hele tatt. Og til høyre der, så alt, det var fire eksempler av den samme lukten. Du lukter den samme røkelsesgreia fire ganger. Og så har du alle måter imellom symbolisert her. La oss ta et av de, for eksempel den der. Det betyr at først så luktet du noe, og så kom det noe nytt. Og så kom det en tredje lukt, som var forskjellig fra de to første, men den fjerde var identisk med den tredje. Og det symbolet representerer det. Og det ingen andre enn disse mulighetene. Dette de 15 måtene å gjøre dette på. Sånn det. Det noen spørsmål til det? Dette kanskje favorittfigurene mine i hele boken, og hele kurset, fordi de fanger inn på en måte noe så grunnleggende, da. De fanger inn helt til venstre der, at vi gidder ikke å abstrahere. Alt for seg. Og til høyre der, så symboliserer du på en måte, vet du hva, røkelse røkelse, altså. Alt lukter det samme for meg. Det sånn, sånn som vinkjennere, ikke sant? Vinkjennere, de liksom borte der. Mange av oss, de sånn helt til høyre her. Det sånn, vin vin. Kom igjen. Og da abstraherer du. Og jo mer oppøvet du blir i evnen til å abstrahere, jo lengre ut til høyre kommer du her da. Nå ikke denne her linært ordnet, bare for å si det. Det den samme ordningen vi så i sted. Så forfiningen skjer egentlig denne veien her, oppover. Så jo mer vinkjenner du blir, hvilken vei går du da? Oppover eller nedover? Du går nedover. For du får en sånn finere følelse av, ja, det forskjell mellom disse. Så der setter vi strek i dag, faktisk. Sånn det. Vi møtes igjen på tirsdag, og da det en uke med kombinatorikk.